med en gång. Känns som fin fisk. Jag har inte gått så stram upp en gång. Känns ju som typisk lysing. Men kan det vara där likväl. Par timmar till flo uppe tidigt idag. Kommer så ut för det börjar regna för det blåser upp ända ner. Det har vært mye vind i det siste, men det har vært lite fisking. Nå måtte jeg ut. Det er lørdag. Klokka er 8. Her kommer det et stykk. Torsk. Et stykk torsk. Alle dager. Det var meget uventet. Nå har jeg leitet etter det ganske så lenge. Det var stas. En små faratorsk. Det var i hvert fall ute igjen, altså. Tok på sill. Litt tynn ut, det spørs om det er noe særlig rong igjen da. Første faste fisk på. Ligger her i ganske så heftige dønninger. Kjennes ut som en bra size torsk. Vanskelig å kjenne akkurat hvor stor han er, for det går. Vi spretter litt opp og ned her. For å si det mildt. Ja, det tar en snøre i hvert fall. Er den tung? Gratulerer da med din første bergjult. Ja! Ja, kult! Skal du kjøre full gass hjem? Full gass hjem? Ja! Ja, etter hvert så skal vi det. Men ikke akkurat nå, først må vi ta denne her. Det er ikke en ganske stor bergjult nå. Fin dag på sjøen i dag. Det er litt nordavind, men ikke alt for ille. Jeg skal prøve å se om jeg kunne få noen flatfisk i dag. Flyndre, kanskje rødspette. Og så prøve litt etter blåkjeft, se om det er mulig å dumpe bort en av de. Fått meg en ny stang, så blir det spennende å prøve den. Ny stang og snelle. Jeg er spent på hvordan den er å bruke, hvordan det føles, og kanskje prøve litt dypere så jeg får fisken litt størrelse på, bare for å teste stangen rett og slett. Jeg har nappet det litt annerledes enn jeg har gjort før. Litt sånn intensiv smånapping. En ganske liten fisk. Her kan det være håp om blåkjeft. Nesten 200 meters dyp. Her må det sveives. Ellers kan det bli villjubel.
Min første blå kjeft. Ja da! Der var den. Har du sett? Yes! Det var nice det. Det var nice det. Det prøvde et lenge, altså. 1, 2, 3. Så, jeg får gå ut igjen. Tusen takk for at du tok min rekekrok. Ikke inn i motoren da. Ikke inn i motoren. Yes. Lysingalarm. Jækla beist. Han har tatt sinnet og måltraktert.